ungdomsskolen så var jeg som spilte fotball og syntes det var helt strålende, men så var jeg kanskje ikke helt sikker på hvem jeg var, men så snublet jeg bort et musikalkurs, og så da var det bare sånn, ok, teater, det skal jeg gjøre resten av livet mitt. Ja, jeg har stor fint besøk i sofaen, sitter her med Linn Skåber og Tarjei Sandvik Mo. Vi skal snakke om Linn Skåbers suksessbok Til ungdommen, som nå skal bli teater. Velkommen begge to, velkommen tilbake, Linn. Tusen takk. Og god jul til deg, Tarjei. God jul. Det første gang du feirer starten på julaften i et TV-studio? Ja, det tror jeg. Hvordan føles det? Det helt allerede. Det såpass til at man rekker å gjøre andre ting også. Hva hadde du gjort hvis du ikke var her nå? Sovet. Åja. Ja, for du liksom nesten ungdom enda, selvfølgelig. Da sover man lenge. Ja. Jeg alene hjemme, har ingen som vekker meg. Så det grusom kombinasjon, men... Vi skal lage dette her til tradisjon, kan vi ikke det? Ja, men det kan være. Ja. Veldig hyggelig. Kom tilbake neste år. Ja. Vi får se hvordan dette går først. Da. Men i hvert fall, utgangspunktet for at dere to er her, er da din suksessbok Til ungdommen. Ja. Vunnet masse priser, solgt veldig mye, og så skal det plutselig bli et teaterstykke. Ja. Altså, noe du vanligvis ikke er forfatter, skal da inn i din verden som er teater. Ja. Hvordan føles det? Det føles... jeg tror kanskje det noe av det mest spennende jeg har gjort. Mm. Og spesielt det der med å overlate hele prosjektet. Det er jo en bok med monologer, så jeg har jo liksom tenkt tanken den gangen jeg skrev det. Men at noen andre overtar det, sånn som dere skal gjøre nå, skuespillerne og Mattis Herman Nykvist, det gleder meg stort. Jeg liker alltid at folk er borte i tingene mine og rører rundt på det, og at det blir noe nytt. Ja, skal ikke du være med i prosessen i det hele tatt? Nei, jeg skal være null med i prosessen, og det har jeg vel, jeg vet ikke hva jeg egentlig har valgt det, men jeg liker det veldig godt. Så nå skal jeg være gjest på premiere, men jeg skal gå innom disse ungdommene på Oslo Nye Sentralteater. Det er egentlig en overraskelse, men jeg tenkte jeg skulle komme noen kake og noen godteri og sånn. Det er hyggelig. Hva spiser ungdommen for det? Godteri. Så det vil du ha. Du klarer altså å holde deg unna, så jeg hadde klødd i fingrene. Ja. Det var sånn, ah, nei, det var ikke det jeg mente, det var ikke sånn det skulle være. Nei, det er kanskje en av de egenskapene jeg har som kanskje er litt uvanlig, men som jeg egentlig er litt stolt av. Mm. At jeg elsker å overlate ansvaret til andre. Det gjør livet mye lettere, og jeg har ikke noe sånn, jeg gleder meg, uansett hvordan det blir, så liker jeg at andre har vært borte i det da. Dere har jo spilt sammen før, Sporvogn til BR. Ja. Jeg var og så dere faktisk veldig gode begge to. Tarjei, du skal også da på en måte formidle Linns tekster fra Til ungdommen. Du er 20 år, jeg er ikke så lenge siden du var ungdom selv. Har du liksom truffet i det du har skrevet, føler du? Ja, virkelig. På hvilken måte? Nei, jeg begynte å lese de tekstene i fjor allerede før jeg visste at jeg skulle gjøre dette stykket, og det treffer veldig. Det er veldig... relaterbart og nepp, og det føles på en måte ut som det er bare sånn, du tar en helt tilfeldig klasse fra hvilken som helst ungdom eller videregående skole, og så bare har du snakket med alle sammen om hva de egentlig tenker på og hva de egentlig føler, og det er så nært og det er så fint, og det ligger en sånn livskraft i alt sammen som er helt perfekt for både bok og teater, så det er utrolig flott og flott å gjøre det på Oslo Nye Sentralteatret. Det kunne vært deg, nesten. Noe av det? Jo, altså, det er sånn. Men altså, mennesker er utrolig like, så ikke en spesifikk referanse trenger ikke å være akkurat, og jeg har ikke vært akkurat der, men jeg har vært og følt det på samme måte som jeg tror alle som har vært unge har. Da. Men hvem var du som ungdom da? Var du den usikre gutten i pubertet, eller var du tøffeste gutten i klassen? Nei, altså på ungdomsskolen så var jeg som spilte fotball og syntes det var helt strålende, men så var jeg kanskje ikke helt sikker på hvem jeg var, men så snublet jeg bort et musikalkurs, og så da var det bare sånn, ok, teater, det skal jeg gjøre resten av livet mitt. Så da fikk jeg veldig selvtillit på det egentlig, jeg var utrolig selvsikker, men jeg, som 16 år da begynte å jobbe profesjonelt, da ble jeg kanskje litt sånn mer usikker av det da, det var noe med at liksom, å faktisk gjøre det... Kanskje bare litt skummelere enn det jeg tenkte. Liksom. Hvor gammel var du da skam kom av? 16. Da var du 16, og da ble du usikker? Ja, men når man tenker før man gjør det, så sitter man jo bare hjemme og ser på TV og bare, ja, det der kan jeg også gjøre. Og så, var det litt vanskeligere? Og så begynner man faktisk, så skjønner man at det er jo grusomt vanskelig yrke. Ja. Men iblant i hvert fall. Det går vel litt selvtillit også, tenker jeg. Hva er det den som alle ser opp til og... Teater er litt rart, jeg er helt enig med deg, Tarjei, for at man kan kanskje virke selvsikker, men man dykker så innmari inn i sjela hele tiden, så man føler seg nesten aldri så selvsikker kanskje som det ser ut da, fordi man er så sårbar hele tiden. Men hvem var du som ungdom? Det lurer jeg faktisk litt på. Jeg tenker at du var kul jenta i klassen.
Nej, det tror jag inte. Nej, men jag är enig. Jag syns att Tarjei svarar väldigt bra på det, för att det är något med den ungdomstiden som är så switchete. Mm. Så akkurat det du säger om att i det ena ögonblicket full självtillit och i det andra totalt sårbar och kanske mest den perioden där än när du blir vuxen då, med man är ju lite sån nu också. Men akkurat i den brytningstiden där, hur så mycket runt dig förändrar sig och kroppen din förändrar sig och huvudet. Det är stora känslor. Det är det. Jeg synes det var helt grusomt, det. Ja, jeg ser ikke sånn. Det ikke noe trist å spørre bak det, men det ikke den tid jeg ønsker meg tilbake til, for å si det sånn. Men da du var rundt og snakket med folk, for det gjorde du jo. Ja, jeg kan bare si en ting. Jeg kan bare fortelle en liten sånn selvtillit. Når jeg var på toppen av selvtilliten, da, et øyeblikk. Ja, for du har vært det, ikke sant? Jo, ja, man var jo det. Det switchet jo hele tiden. Men da husker jeg at jeg sto foran speilet med masse kviser i panna. Lang som dårlig permanent, som vi hadde på 80-tallet. Og regulering. Og så på meg selv i speilet og tenkte... Bedre enn det blir det ikke. Jeg var så fornøyd. Og det gjorde ikke deg. Nei, det gjorde det aldri. Nei, det var på toppen. Jeg skulle ønske jeg visste det oftere da. Nei. Jo, du vel 16-åringer er jo flott og skjønner og kvisete. Det er jo... Det... Smale skuldre, lange armer, alt for store føtter. 16-åringer, ass. Men du, altså når man ser... Hvis man leser avisen i dag, kan man få inntrykk av at dagens unge er litt sånn Grena, Greta Thunberg... alle sammen som er opptatt av miljø og redde kloden og sånn. Du som reiste rundt og snakket med en haug med ungdommer, stemmer det? Eller hva føler du liksom dagens unge virkelig er opptatt av? Ja, jeg skal prøve å fortelle det litt kort, fordi at det blir jo kalt ungdomprestasjon. Og det er sant, for når du har så kontakt med verden som de har, i større grad enn det vi hadde, på grunn av nettet, på grunn av alt, de bekymrer seg for miljøet, mamma, pappa, farmor og far, venner, de har alle følerne ute. Og det vil det jo bli en slags generasjon prestasjon av. Men det som vokser ut av det, hvis du er så engasjert, det er empati. Mm. Så jeg har tatt, det, jeg vet ikke om det frekt å gjøre, men jeg har i hvert fall omdøpt denne ungdommen til generasjon omsorg. Ja, for det føler du at den har? Ja, jeg synes absolutt det, og jeg synes det et mye lettere navn å bære for dem, og det også sant. Enig, Tarjei? Ja, det beste generasjonen med mennesker som har vært, det som kommer nå, altså. Det bare å glede seg. Ja, det bare å glede seg. Vi har en flott her som kommer, i hvert fall utifra de samtalene. Det som skal redde oss, det litt urettferdig, selvfølgelig. Ja. Men sånn er det. Ja. Du, hva skjer videre i kveld, Tarjei? Du skal jo ikke være her hele kveld, håper jeg. Nei, det håper ikke jeg heller. Jeg skal feire i Oslo med familie. Ja. Og da spiser du? Ribbe. Ribbe. Ja. Men han spiste pinnekjøtt i går kveld. Ja, da satt jeg alene så på en skilsmissefilm og spiste pinnekjøtt hjemme. Så det kan bare gå opp. Ja, og det gjør det. Håper du får alt dere ønsker dere alt til. Og du skal til Gjøvik, hørte vi. Og spise ribbe der også. Ja, ja, og jeg gleder meg til den kjøreturen. Egentlig, den der når landskapet forandrer seg, for Gjøvik er juleby, vet du. Mm. Det er det. Mm. Du, god jul til dere begge. Tusen takk for at dere kom. Og så gleder vi oss veldig til at premieren er da... opp. Oslo Nye Sentralteatret, 22. januar. Kom og se. Ja. Vi spiller hele februar og mars, og greier blir råbra teater. Tusen takk.